Vestre Slidre en liten fjellkommune I Valdres, med flere hytter enn innbyggere. Det nesten 2500 hytter her. Nå snakkes det om 1000 hytter til, et hotell med spa, handlegate og ny alpinbakke. I spissen for utbyggingen står folk fra kommunen og ordfører Eivind Brenna. I Vestre Slidre så bor det 2237, og jeg kjenner nesten alle. Hei! Ja, trendene går mot oss I forhold til hvor mange vi Det må vi tåle, men det går likevel an å gjøre en del for å opprettholde innbyggertallet. Og det egentlig hovedoppgaven for en ordfører I en sånn bygd. De med stor hytte bruker mer penger. Skal vi leve her oppe, så må vi drive næringsvirksomhet, og vi må prøve å tjene penger. Ja, da det viktig at vi får folk med store hytter. På fjellet, dit mange av trafikantene skal, en ny trend I ferd med å bre seg. Ja, ferierende vil ha stadig mer luksus på hytta. Det vel en 2-3 år siden vi begynte å tenke på å ha hytte på fjellet. Vi har bodd ganske mye I utlandet, sånn at du kan si, jo lenger du borte fra Norge, jo mer savner du norsk natur og norsk luft og norske fjell. Elin og Terje bosatt I London. De har kjøpt en tomt på Vaset, og nå skal de bygge en hytte på 229 kvadratmeter. Fra før det bygd 2300 hytter I Vestre Slidre. Årsaken til at vi kjøpte der, det var egentlig den luftige, nydelige utsikten, både nordover mot Jotunheimen og over Vasetvannet. Ja. Så det Fantastisk ganske fjellformasjoner. Jeg veldig glad I fjell. Og det å se på fjell, det gjør sånn ro. Jeg synes det nydelig. Og når vi begynner å bli gamle, og kan sitte inne og se på fjell. Det jo veldig lenge til. Ja, det jo klart det. Så da det jo egentlig det kjøkkenalternativ B som var greit, ikke sant? Så, så vi har klubber alt annet. Og hun har jo studert farge nå, så hun nesten blitt fargeblind. Men det haster jo ikke på det, egentlig. Men Nei, hun har jo gjør bestemt seg. det ikke det. Jo, men nei, det gjør ikke det. Så det som interessant at du velger ut av farge, og så måler jeg prøvedør til. Ja, Så du får se hvordan det blir. Så det her det patinert. Akkurat. Ja, hva du synes var finest da, med det så viktig? Altså, hvis du skal ha sånn gammel romantisk, så må du jo ta det her. Så du synes det var finest? Ja, Ja, det sa jeg jo ikke. Han var bare ikke romantisk, det der. Bare hvor romantisk og hvor... For romantikk på kjøkkenet I hvert fall. Det litt opp til det med det, altså. Det Har delegert fargen til deg, så hvordan gikk det med elgjakten? Elgjakt fint. Det har jeg hørt rykter om at du lager så gode elgpølse. Så jeg regner jo med jeg får smake på Ja, det klart. Det klart at du skal få det. Kunne du hørt rykte om det? Det råd, det. Nå har vi kommet til det. Ja, men det skal du få. Så du leverer ikke bare kjøkken, men kjøkken med mat? Nei, men jeg regner med at jeg tar med meg dem for den munnskål. Ja, selvfølgelig. Nei, du må ta mange turer fra London og til Norge. Fint, hva?
Ha det bra. God tur. Ha det. Ja. Ha det. Nå skal vi levere komplett hytte. 2 bad, vaskerom, kjøkken, 3 soverom, hva er det? 4? 5. 5, ja. Nå er jeg oppe. 5 soverom og garderober, vindfang, garderober på seng i soverom. Nei, så det er en bra orden. Vi har liksom bestemt oss at vi skal hjelpe det lokale næringslivet. Så stort sett så har vi kjøpt alt av elektrisk, møbler, ja, Møblene er alt bestilt har vi kjøpt her lokalt. Så det er egentlig fra Leira til Røn, det er egentlig der vi har handlet. Så alt det skal være stort sett klart, og alt skal være på plass innen 1. desember, inkludert disse tingene. Befaring er liksom ikke det samme i planutvalget i Oslo sentrum, tror jeg. I Bergen sentrum, for eksempel. Jeg ser dem for meg i dress på bytur, mens vi altså opererer med truger og sølevær. Det går bra. Det er litt rart å gå med. Ordføreren og varaordføreren er på befaring på hyttetomta til familien Nikolaisen, som har søkt om dispensasjon til å bygge en større hytte enn det som de gis tillatelse til i reguleringsplanen. Ja. Den der ligger veldig fint til. En slags hylle i terrenget, og i tillegg så er det liksom inn i bakken og ikke ut på haugen. Det må ikke være om å gjøre å lage det høyest og størst, men stort utover. Det betyr egentlig ikke så mye. Nei. Det blir bare mer arbeid. Ja, og så er det jo ofte lettere å lage en fin hytte stor. Ja, det er det kanskje. Ja, få draget ut litt, for det må jo være en viss høgde på det. Så det blir bygd nå, så blir det jo en viss høgde på det, og det blir ofte finere å få litt størrelse på det. Ja. Ja. Ja, det skal være liksom en balanse i det og sånn, ja. Klart det er mange dagsverk på en slik hytte. Ja, det er det. Skal folk bo her, så må de ha noe å jobbe med, og da skal ikke kommunen være bremsen. Hvis vi har bestemt oss for et område, et hytteområde, ja, da skal ikke vi sitte og bremse sånn tidsmessig. Det er bedre at de bruker de pengene her i fjellet hos oss, enn de bruker det nede på svenskekysten. Og da får jeg formelt åpne møte og spørre om det er noen kommentarer på innkalling og sakliste. Det er ikke. Og da begynner vi med plansakene for Ulset. Ordfører, da var det jo det vi var og så på da. Der han søker om å sette meg hytte på 229 kvadratmeter, og så er egentlig grensa sett på 150. Men så er det slik at det er flere andre som har fått dispensasjon om å sette opp større hytter. Og vi så jo på det, og at det vil jo ikke være en skjemmende hytte inni bakken der og var plassert da. Ja. Vi har allerede sluppet til noen større hytter i området som delvis er under bygging nå, så jeg synes denne her for så vidt sånn som den er blitt nå er grei, altså. Er det noen som har andre syn, eller Bjørn? Vi skal jo merke oss at våre fylkesmyndigheter og regional stat tidligere har uttalt at fortettinga er kanskje noe tøff i disse områdene, og de kommer med grunngitte spørsmål hvorfor vi gjør det på den måten, så vi bør kanskje reflektere litt over det i fremtiden, i hvert fall selv om nå vi har sagt det vi har sagt i denne saken. Ja. Forslaget til vedtak er lest opp. De som støtter forslaget forholder seg rolig. De som ønsker å stemme imot viser røde stemmetegn. Og det er enstemmig.